لا ده شمد. Det får TTP og greier her nå. Nei, det er samme. Nei, samme. Kjør da, gutter. Jeg kjøper kevlar, jeg. Usa. Jeg stemmer det, jeg skal ikke knive det. Nei. Ikke den? Ikke kniv, dette grann er visst nok. Det er ikke B, da. Ja, jeg blir med. Munsen! Ja. Flash B. Flare mid. 3 mid. Få pusha den flashen. Kommer B nå. Trekk, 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 trekk. Å fy faen. Nå skåten før jeg fremkommer. Easy. Det er så dårlig. Nei, jeg måtte jo bare insta-penetrert i første kvillere. Jeg så det. Ja, ja. Bra, super. Pepe. Det er det gøtt. Nei, det er pika han, vet du. Det er bare fire. Hva synes du? Spion. Ok, naden var for late, så da vet du det. Ja. Jeg ser det var der! Helse ikke! De er på site. Hva sa du? Jeg er død. En på site. Død. Bra. Siste bomba da. Ja, kanskje. Det er deilig, Rune Super! Lol! Fy faen, jeg har ikke gjort det selv! Hvor er det sånn han er akkurat? Der. Nei. Hva faen? Det var syk lyd. Ja. Gikk inn i koffen. Hørte han også der i. Han smakte bomba. Nå bomba. Det var ræva smakte. Har du nok opp? Ja. Ah, så god. Nei. Nei, det er ikke sånn. Gi meg en smoke på site, så brått var det en flash-hype, så det var jo litt strekere inn i. Ja, ja, ja. Nei, det er smidd. Han er lov. Han er lov. Kroppen der leder på seg, hans. Helvete. Han må jo springe fortere enn Lyne McQueen for å nå det. Han skal se. Det er fint, vet du. Knert og brutten. Ja, ja. Happy Sunday. Hehehe, ja. Munsen! Yay! Det er lov, da. Jeg må få gjort noe med det der, altså. Jeg tar den. To kills er for dårlig, ass. Følte du var så jævla seriøs, da. Dø, Vagen. Jeg er født seriøs. Ikke ta meg seriøst, jo seriøst ta meg. Er ikke det noen som heter det? Nei, vet du. Det blir bra. Nei, du. En sete, en lang. Du har setet. En til, og en runes, runes. Runes på en annen setet. Ja, jeg elsker å gjøre det, faen! Piss! Jeg gjør sånn her, jeg. Jeg legger en smoke, hans mann. Ååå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 å Nei, det skal bli råstoff, skal vi? Han var i langs... Aaaaah! Rotte! Kom, kulsje. Sunne!
impulser, nei. Han henter ikke det. Gunnar! Han henter alltid spåen ennå, ja. Faen, det er jo mindre tid til å trolle, da. Skal jeg få lov å kjøre runde, Gunnar? Ja, kjør på. Ja, bare kjør. Ja, gjør det. Kan du smoke herifra allerede? Ja! Da ble jeg skremt. Nei, la oss flappe beige. Nei! Jeg kommer og møter fitte, altså. Åja. Det er god stemning her nå. Så klart. Ah, det er så gett! Hvem skulle vel tro det? Jo da! Stemmer, stemmer, stemmer. Jeg har alltid trua på Super, altså. Gøtse på det. Alle er B-spillere originalt. Gud, ikke klare noe. Den dagen. Ja, det er den dagen, ja. Starter til, ja. Ok. Hvor vil det gå? Jeg kan noen smokes. Ikke kom her. Ai, ai, ai. Ja. Jeg husker det i starten jeg begynte med CS, og folk spørte meg hvor, når jeg kastet smoke, og folk bare, hvor smoker du av dere? Jeg bare, jeg smoker. Ja, jeg smoker lange. A vape nation. Ja, jeg skal se om jeg titter den her når smoken blir borte. Au, en eller mid. Fortnite. Ah, han duker! Au! Fortnite og mid. Ja, han er big box. Smoker ut av Fortnite. Ja, han pusher av meg. Hødde med meg. En er bak til Adrian. Der. Nice. På 4 igjen. Hvor skal jeg tabbe der? Det er ikke nødvendig for meg å se scoren der. Han har ikke tenkt å bli stekket. Han skal bare sitte der. Bang. Bra det. Nei! Fy faen! Han har ikke gjort noe med blast radiusen i hvert fall. Åh. Det har vi ikke. Det er ikke så nærmest smalt her, for det er sånn. Vondt gjør du lel. Jeg blir skitten til vannet. Ja. Æsj. For da kjørte den noen greier. Kommer ikke sette det. Da hadde de vært der allerede. Tipe igjen kommer ramp. Hyggelig cave, jeg. Jammel flaks, du ikke trengte meg der. Nei, men da hadde du fisset det, vet du. Grottetur, da, måtte. Takk for lurk, det var. Jeg går og roter rundt hjørnet, bare, hvor er hva, og hvem er her? Ja, hvis noen trenger dropp, så kan jeg legge. Hvis noen trenger C-set, så kan jeg legge det, for det er tydeligvis det er loadout. Nå har vi tenkt det samme, ja. Ja, jeg kan ikke vinkle. Ja, han sto bak i det etter hjørnet her. Kom en cave. Ja, kom en cave. Oi, oi, oi. Skjønner. Jeg prøvde å tenke meg frem til hva cave er for noe. Kan komme fra mid in donut. Ja. Jeg stikker og holder midden igjen, altså. Nice. Bra. Det er jo sjukt at du melder og liksom lukter at den kommer midd der i en donut, og så er det det han er på vei til å gjøre også. Det er... Game Sense 200. På han der. Ja, ja. VH kalte vi det på vunnen. Midd. Og busslomma. En busslomma er en midd. Den jævla CZ-en, ass! Hva er som har vi kule dama som er animert her, da? Hva er myk, da? Innbakk kylling. Ja, det er greit det jo. Innbakk tøne er bra det. Det er lov å si da. The uphenting is real. Uphenting is real? Ja, den er fin den. Uphentingen? The uphenting, ja. Ser det. Donut. Nå går det av i det. Nei. Hvorfor skal du ha? Jeg var jammet. Ja, og hun roterte inn av... Nei, donut igjen.
du må gått rundt igjen igjen da. Hva er det vi pleier å si? Fordi man taper ikke disse. Hva er det du driver med? Vi spiller Among Us, du. Ja, det er helt sykt. Spiller boksen går. Åh! Det er sånn. Du fikk en dink der, Jørgen. Jopp. Bare der inne. Toilet. Toilet. Divider. Ja, bra, han døde. Veldig bra. Det gikk litt fort. Jeg kom ikke på hva det het. Fondi. Der inne. Jeg pinga i hvert fall. Det har ikke jeg på også. Jeg kjenner meg så jævlig enig i det, Fredrik. Gjør som jeg bare finner på navn. Er det mørkt der, så bare kall det dark. De fleste steder heter der. Ja. Der og der inne. Det har jo vært sånne timing games. Ja. All the way. Det er noe med det at jeg har den liksom alltid i hånda når folk kommer. Ja. Jeg har blitt venn med Cæsaren da. Nei, ikke så, fy faen nå. Ja, den er kjip. Ja, den er lei altså. Hva gjør vi nå? Nå er jeg stressa. En makon. Hytta. Nei, super oppe paradis, jeg heter faen det. Åh, det er så dårlig med det. Det holder for meg. Oi! Ok! Så går det bare... Ja, siste var B i stad. Skal vi ta short? Ja, jeg står... Her kommer vi, Akon. Jeg vil ikke nive, ass. Ikke se meg. Og da Sander skjer. Kommer det bort, Sander? Jeg vet det. Ja! Jeg er så sint! Nå er det synd det ikke er in-game chat.